Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag, folkens, skal vi ta og by oss ut på å lage en sugarcane farm. Dette er så fint som sukkerrør på norsk, men det høres utrolig teit ut å se, så derfor tar jeg og sier at vi skal lage en sugarcane farm i dag. Så yes, vet du, det er ikke så veldig mye jeg skulle egentlig ha sagt, så jeg skal bare ta og begynne med eneste gang. Jeg trenger en del pisten, jeg vet ikke hvor mange jeg trenger, men jeg tror vi rekker å lage ett ler i dag. Jeg er ikke sånn 100% sikker på hvordan designet var, men vi får se. Jeg har lært meg litt design av en YouTuber som er veldig flink med redstone, som heter så mye som Mumbo Jumbo. Så vi får bare prøve og se hvordan det her blir. Jeg er veldig, veldig gira i alle fall. Tre stacks med gloss, det tror jeg nok. Jeg tror ikke jeg trenger mer enn egentlig det. Redstone der, kan ta med mer piston. Vi får se egentlig. Kan ta med to stacks med dirt og bare for sikkerhets skyld. Kanskje litt glowstone er viktig, så jeg kan lyse opp. For at jo mer lys jeg har, jo fortere veksting. Så det er genialt og supert. Jeg trenger også litt mer, skal vi se, jeg trenger litt mer stein, for jeg trenger litt mer stone bricks. Stone bricks er superviktig. Det er en veldig, veldig fin blokk. Jeg trenger også, skal vi se, jeg trenger også repeaters. Så det må jeg ha. Jeg må trenge også en del av jeg trenger også en del av de her, skal vi se. Jeg trenger en del hoppers, faktisk. Men jeg hadde jo så mye iron der, kvarta der, man. Nå har jeg kjempelig til den, så nå må jeg gå og finne. Og det er ikke jeg sånn supergirer på å gjøre akkurat nå. Jeg trenger også bøtta, for at jeg trenger vann. Det er jo selvfølgelig veldig enkelt å vinne, men still, jeg trenger faktisk bøtta. Ok, men skal vi se hva jeg skal gjøre nå. Nå glemte jeg. Hva var det jeg skal gjøre nå? Hoppers, hva er det til hoppers? Jeg er på å snakke om det, så glemmer jeg det. Veldig bra. Det er en supergod start, håper jeg. En utrolig dårlig start. Ok, siste, Fredrik. Siste. Nå skal du tenke på det du skal lage, ikke noen andre greier. Sånn, der. Ja, jeg trenger mer enn det her, tror jeg. Mer enn fire, sikkert. Skal vi se, kompis, har vi mer iron? Vi må bruke nesten alt sammen. Bruke opp alt sammen på hoppers. Rip, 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 rip. Rip, rip. Der går absolutt alle. Nesten alt av ironet der. Nei. Ok, hoppers, supert. Det er kjempebra. Men jeg trenger også litt mer block of redstone. Jeg trenger ikke så mye trute, men jeg kan ta med en del for sikkerhets skyld. Jeg trenger også lage en comparator, men jeg vet ikke hvordan jeg lager det. Ja, vet du, jeg trodde jeg er så nøye. Det kan jeg ta så i offcam, for jeg må lage en sånn redstone timer. Men jeg har null anelse på hvordan jeg lager en redstone timer egentlig. Bøtte, der, en bøtte til. Skal vi se, finne en til. To sikkert er nydelig. Da, vet du, da kjører jeg på. Jeg trenger kanskje silktøk touch pickaxe, ikke. Oi, den er nesten ødelagt. Den her må vi reparere. Men yes, vi vet akkurat hvor vi lager farmen han, for at vi har jo en kaktus farm som står borte her, som dere ser. Den er faktisk, den er grei størrelse på. Jeg skal se hvor masse den er produsert da. Jeg har ikke vært på zonen så veldig mange ganger, så jeg er ikke sånn 100% sikker på hvor mye den produserer egentlig. Men jeg har ikke vært på zonen så veldig mange ganger, og sist gang jeg sjekket så hadde jeg to stacks med kaktus, og nå har jeg 3, 4, 4 og en halv nesten. Ok, men det fungerer strålende. Jeg har null problemer med den. Vi skal ha stone bricks. Og nå skal vi ta og lage den her farmen. Vi lager den her. Her ser det som en bra område på å lage farmen vår på. Ok. Water buckets. Ok, det fungerer ikke. Sånn, da fungerer den. Jeg gjør det her på at da får jeg effektivt, raskt og enkelt, bare bli kvitt det der gresset som er. I stedet for at man går rundt her på og klikke og klikke og klikke og sånn her. Det er ikke så veldig glad i. Men, nå skal vi lage igjen. Ok, så den skal være 9x17, så da starter jeg her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kan ta den 18, så kan vi ta oss og fjerne en blokk her. Sånn, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. Og der er plattformen ferdig, så hvis jeg tar og plasserer en vannbøtte her nå, så skal han gå dit. Og det gjør han, det er veldig lovende. Så da kan jeg bare ta og fylle på resten her nå. Skal vi se, jeg brukte så mye vann, tuller du? Jeg trodde jeg brukte mye. Ok, jeg brukte så mye. Ok, men det går bra. Vi er veldig, veldig snart ferdig med han, og der. Nå skjer det veldig, veldig bra. Nå skjer det kjempebra. Så det her digger jeg. Det her er kult. Så da må vi ta og finne midten. Hvis jeg tar og deler på 17 på 2.
8, 8, 16, og så blir det 9. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da er det her. Her er da midten, så det er konge. Så her så skal jeg ta og plassere ut en diagonal. Det er søren, altså, jeg er så dårlig her at jeg tror jeg gir opp, jeg. Uff, herregud, det er flaut. Diagonal er det, vet du. Og som dere sikkert ser, så er det akkurat det samme sangene på en sida, så jeg bare kopierer det på den andre sida, kopierer den sida her, og så den sida her, og så kopierer den oppover. Så det er egentlig en ganske lett og super effektiv måte på å få masse, masse sugegrins på. Ok, så her kommer hopperne inn i bildet. Oi, shit, det var ikke meningen. 3, 2, 1, og vi mangler... Åja, vi mangler så mange, ja. Og jeg har ikke iron. Ja. Da har man fått ikke mer hopper som mer iron, men det gjør offcam. Det gjør offcam, eller så kan jeg ta med på litt mining-eventyr. Så jeg synes plassen er litt diagonal. Nå blir det lett å steve til, nå blir det kjempebra til å se. Sånn, og så må jeg plassere den her igjen opp. Fjerner jeg den blokken her. Jeg kan faktisk ta og gjøre sånn, da. Skal vi se, kan jeg ta og gjøre sånn her. Og så fjerner jeg bare de blokkene her som jeg ikke trenger. Og så kan jeg gå ned her, og så, ok, de her hopper jo ikke ned hopperen da. De her hopper jo ned faktisk i, rett på bakken. For at oppi her så skal vi ha vann. Her så skal det bli vann, her skal det være muligheten for at plantene våre skal gro. Eller plantene, jeg må tenke på sugar canes. Så da, når alt glasset er på plass, så kan jeg vel sikkert ta og begynne på det neste steget. Jeg skal ta og så fjerne den her, og så må jeg faktisk ta og fylle inn litt vann. Det er veldig viktig at jeg gjør. Så nå må jeg bare gå her, og så må jeg bare fylle inn og ta med så mye vann jeg overhovedet klarer. Jeg vet ikke om jeg klarer å ta med så veldig mye om gangen, men dere vet at dere vet hva jeg skal ta og gjøre nå. Nå skal jeg bare ta og repetere det her over hele. Så det blir på en måte en litt sånn, hva skal jeg si, en liten sånn tutorial-episode for deg også. Så når jeg tenker over det, så har jeg selvfølgelig glemt sugerken, en kanskje det viktigste tingeren, men det trenger jeg å gjøre, eller ta med akkurat nå, eller plassere akkurat nå, for jeg må bare fokusere på å bli ferdig med farmen min. Så, nei, ok, bra at jeg hadde litt mer vann. Åh, steike, det var bra. Så nå har jeg plassert stone bricks, oppafor, eller over vannet her nå. For oppe her så skal jeg ha pistons. Jeg skal vise dere veldig, veldig kjapt. Piston. Jeg vet ikke hvor mange vi bruker. Skal vi se. 1, 2, nei. Fredrik. Nei. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Og tuller du med meg? Det er andre gangen nå, brorjan. Det er andre gangen nå. Hvor mange var det nå? Nå fikk jeg ikke komme til tellingen bare på grunn av det der. Lol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Er det 15? Er det 15? Jeg har bare dobbeltelling en gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 pisten bruker vi hvert layer, så det er strålende. Ok, så da kjører vi på med redstone. Og så skal vi lage en sånn zigzag-mønster her nå, og så diagonal. Der vet du, jeg sa det riktig også. Shrek, hvor flink jeg er. Herregud, du må gi meg litt ros for det der da. Du må gi meg bittelitt ros. Og sånn, da er det bare å plassere redstone zigzag-mønster her nå, utover hele. Jeg kommer til å lage flere etasjer her på streams. Sikkert på det der også, så kommer jeg til å lage flere etasjer av. Så vær sikker på å få med... streamsa som jeg kommer til å ha på Twitch, for det er kjent å bli veldig artig i alle fall. Ok, så da er det opp til meg å passe det her annet hver, så absolutt alle redstones, de aktiverer seg. Trenger ikke å ta hver eneste en, men ta annet hver, for ser jeg da at alle sammen her er sånn. Det er veldig bra. Og så trenger jeg et lever, selvfølgelig så har jeg ikke det, men det kan jeg enkelt få tak i. Dessverre, jeg vet ikke om jeg trenger cobblestone eller stein for det. Men trenger jeg stein, så kan jeg bruke en button i alle fall.
Skal vi se om det fungerer her? Det gjør det ikke. Ja, men da kan jeg bare ta lang en button, så vi får se om det fungerer. Det, i teorien så skal det fungere, så det skal være null stress for meg å bruke en knapp for det der, altså. For å bare dobbeltsjekke og se om det her virkelig fungerer. Nå er jeg virkelig spent. Og det gjør nok mest sannsynlig. Ja, det gjør det. Veldig, veldig bra. Veldig kult. Veldig, veldig bra. Og så blir det også, må jeg ta og slage en timer, for det var egentlig bare en test for å se om det fungerte. Og det gjorde det. Så det er dritstille. Nå må jeg selvfølgelig opp igjen. Det er mye enklere å gjøre det her i kreativ, merker jeg. Det er mye enklere. Ok. Så skal vi se. Nå ble jeg litt usikker på hvordan det her var. Var det sånn og sånn? Det var det sikkert ikke. Det var sikkert sånn her til å plassere den der. Den der, og sånn. Da ser du at da er vi på gang. Veldig bra. Så det er kjempestilig. Så må jeg ta og lage en timer. Og så fungerer den her. Men det skal jeg i alle fall ta og gjøre en annen gang. Nå skal vi ta en sugarcane, så skal jeg ta og plassere dem. For det er så veldig viktig, som også hopper, som også iron. Så jeg må faktisk ta og streame zoen. Altså, det er veldig mye ting som jeg må begynne å gjøre off-cam, som å mine ressurser, finne ressurser, og finne masse av scrubber og ting som er veldig komplisert, som jeg ta og gjør på streams, på grunn av at jeg er ikke så dyktig og så erfaren i Minecraft. Jeg kan virkelig bare sette opp en struktur eller noe et eller annet i Minecraft, og vite hvordan det fungerer, og vite hvordan det gjør, hvordan jeg skal gjøre, sånn, det klarer jeg svar ikke. Ok, supert, da er det ferdig. Jeg må lage en timer som at den, at jeg sier at nå skal det 2 minutter, så skal den aktivere seg, så den tar det som er vokset ut. Og så må jeg finne med droppers, masse ting skal jeg ta og gjøre på streams, så da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Zoon. Det har vært veldig artig å lage den sugarcane farmen her, det kommer til å komme flere lag, og det kommer til å bli kjempestort, så det kommer til å være mektig som bare det på sugarcanes, så jeg gleder meg masse til det. Så da må jeg si tusen takk for å se på nok en gang. Jeg håper virkelig at du ønsker å vise en støtte med å klikke igjen på den tommel opp-knappen. Det har vært superkult som du kunne gjort. Ta gjerne og legge en kommentar, ta gjerne og klipp av ned-knappen hvis du ikke har gjort det. Så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Hvis jeg bruker navn på skjermen her nå, så finner du linka i beskrivelsen. Så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra. Jeg har holdt på å tok begge hendene mine og bare sånn, ha det bra.